Ja, dirigent, landsmøte og kjære Jens. Du hadde jo mye fornuftig å si, det må jeg si. Men når du går fra det landsmøtet her, så kommer du til å ha enda mer fornuftig å si, regner med. Vi skal løpe av dagen her jobbe med det som er en av de viktigste tingene forbundet gjør. Vi skal vite vår politikk, vår handlingsprogram. Og når vi har gjort det, så er vi ikke ferdige med det. Det er nødt ikke bare å få ned på dokumentet. Vi er nødt til å utøve det her i praksis. Vi må ut og påvirke politikerne som kan gjøre noe med det vi ønsker å gjøre. Så Jens, ta og lese den her når den ferdig. Men jeg vil fremheve en par ting som jeg synes viktig, som vi vil sette på dagsorden. Ungdomsgarantien. Det bevisst at jo lengre ungdom blir stående uten arbeid, jo større sannsynlighet det for at de blir varig ufør når de kommer en gang skal ut i yrkeslivet igjen. Så jeg mener at ungdomsgarantien må slå inn mye, mye tidligere. Vi må ha garantert arbeidsmarkedstiltak og utdanningstilbud for ungdommer, og det må være senest innen 3 måneder. Og så det her med heltid, deltid, som du var inne på. Intensjonen som du snakker om er veldig bra med det at den fortidsretten, den er veldig bra, men den funker ikke i praksis. Det skal ikke være sånn at arbeidsgivere har muligheten til å ansette 8 stykker på 50% kontrakt i stedet for 4 stykker på heltid. Og det her skjer, og med fortrinnsretten så holder ikke det. Det må stå i klartekst i arbeidsgiverne at det skal ansettes på heltid. Det skal inn i loven. Og til slutt, som man hamner også inne på med yrkesfag, om 20 år så er det kun 5% som 5% av arbeidslivet er for faglært, ufaglært arbeidskraft. Derfor er det viktig å være i forkant og utdanne og ha fokus på yrkesfagutdanning. For det er yrkesfagutdanning som er våres fremtid, så vi må sørge for at det faglige og utstyrsmessige innholdet i skolen er på toppnivå. Tusen takk.